Hej og velkommen til Hattrick Gegenpress, det her format, hvor vi går lige på og hårdt. Og i dag er det dig, Signe Boldkan Nordli, der er gæst. Tak fordi du gider at bruge tid på det. Bare helt glemt. Signe, vi springer lige ud i det. Det er Gegenpress det her, ja, det skal gå perfekt. Lidt hurtigt. Ja, perfekt. Du kom til Randers FC i vinterpausen. Det og har ellers hidtil spillet hele din karriere i Norge. Prøv at nævne tre ting, som har overrasket dig positivt ved at komme til Danmark og til Randers. Jeg vil sige først og fremmest samholdet i gruppa. En fantastisk fin gruppe at komme til, og hele klubben føles som en familie. Videre, veldig tøff liga. Tøffere fysisk liga enn i Norge. Ja. Siste, hvad skal jeg sige? Veldig flotte folk overalt, hele Danmark. Mye flotte folk, og vi har blitt tatt veldig godt imot, både jeg og min samboer. Så det har vært en veldig, veldig fin start. Ja, okay. Den fysiske del der i forhold til ligaen, er det den største forskel, synes du, på norsk og dansk fodbold? Ja, altså det er først og fremst fysiske kanskje, men også teknisk på individuelle spillere. Ja. Det er generelt over et høyere nivå, både hos oss og hos motstanderne. Ja. Den fysiske del, er det sådan nærkampstyrke, eller er det også hurtighed, sådan noget du tænker på? Først og fremmest kanskje nærkampstyrke, men, ja. Men alt går kjappere, for man det går kjappere med ballen i tillegg, så litt av begge deler. Ja. Både at det går raskere, og at det er tøffere i nærkampene. Ja, okay. Det er godt. I forhold til det spillemæssige, set fra min stol, og det er jo sådan en helt personlig holdning, en lidt ydmyg holdning, men så har det set ud som om, at du sådan lidt ligesom resten af holdet i starten af foråret her har ledt efter at spille nogle stabile præstationer. Men så kom du ind her mod Brøndby sidst, scorede dine to første mål, fik kold på gylden. Hvad har været vanskeligt ved det her skifte? Har det været den fysiske del, du har skulle vente til? Nej, der har været flere svære ting. Samtidig så har vi gjort det veldig godt. Vi har gjort det veldig, veldig godt som hold. Jeg har vel, så vidt jeg husker, at jeg har tapt en kamp etter jeg kom hit. Så vi har gjort det riktig godt, og så har det vært veldig mye tette, jevne kamper. Det var først rett inn i de fem første kampene for å komme topp 6. Så det var det klare fokuset. Så det har vært svært på mange måter å komme inn og kanskje prestere individuelt, sånn som jeg har ønsket. Det har det, men det er... Det har vært litt at jeg må bli vant til både tempoet og fysikken og spillestil og det aller meste. Og i starten var det veldig mye svære baner i tillegg, så ballen var veldig mye i luftet, som ikke jeg er så glad for hele tiden. Så det har vært litt vanskelig, jeg skal innrømme det, men samtidig så har vi gjort det riktig godt. Og, det er veldig enkelt å se på at vi kanskje offensive spillere skal skape mer og gjøre sånn, men samtidig så legger vi ned en vanvittig innsats for at vi ikke skal slippe inn så mange mål i tillegg, så jeg føler kanskje det blir glemt en del ganger at den innsatsen hele holdet gjør for at vi ikke slipper i mål, den er ganske viktig, og den kan noen gang gå på bekostning av det offensive, som ikke gjør det alltid like lett. Ja, og der kom du jo inn på et tidspunkt hvor det nærmest var finaler Randers FC skulle spille for å komme med i topp 6. Absolutt. Og det har du godt kunne mærke sådan i de oplæg, der har vært til kampen, at det har vært viktig å få de der poeng. Absolutt, absolutt. Ja, okay. Hva synes du har vært det sværeste for dig, har det været det taktiske eller det relationelle med de andre spillere, sådan i forhold til at komme ind på holdet? Nu siger du, at de har taget godt imod dig i omklædningsrummet, og det er fint, men på banen? Altså, det er jo ikke alle. Det tager jo lidt tid at skabe relationer ute på banen, så der mangler vi kanskje generelt som hold en del på siste tredjedel å ha gode nok relationer. Ja. Det er jo ikke, alle har ikke spilt så mye sammen, det er jo, og vi har byttet litt på, og men samtidig føler jeg det blir bedre og bedre, og vi jobber godt med det ute på feltet, og jeg føler at det sitter bedre og bedre, og så vi mot Brøndby, da var det noen veldig fine mål og fint spill, så det sitter bedre og bedre, men det er klart det var tøft, spesielt i de første fem finalene hvor det var veldig tette kamper, og begge hold ikke ville slippe helst inn det første målet, og så videre, så... Men det kommer sig, absolut. Ja, okay. Her undervejs, efter du er begyndt i Randers FC, så har klubben jo også solgt cheftræner Thomas Thomsberg og fået Rasmus Bertelsen som cheftræner. Det har så været så godt og heldigt, at de har kastet 8 point af sig her i de første 4 kampe af medaljespillet.
Har du kunnet mærke sådan en forskel i den taktiske tilgang til kampene? Altså, nu er man jo også sikret i det her top 6-spil. Ja, for mig er det lidt vanskelig at sige, for jeg ved ikke, hvordan det ville været med Thomas, hvis vi kom i top 6. Men samtidig så har det været lidt anden indgang til kampene. Vi har fokuseret mere på os selv. Vi har fokuseret mer på å holde i ballen og spille bedre offensiv fotball og spille mer langs bakken, så det har vært en endring, absolutt, og vi har en annen taktisk tilnærming, det vil jeg si, og, ja. Og Rasmus er veldig flink til å gi oss spillerne selvtillit på det han ønsker vi skal gjøre, og han forteller at fortsett å gjøre det, og så får vi heller prøve på det og feile, så det har vært veldig, veldig bra. Ja. Er der en stor forskel på den måde, du har vant til, at holdene har trænet i Norge, og hvordan at det så bliver grebet an her i Randers FC? Ja, virkelig. Her træner vi med mye, mye større intensitet og mye hardere generelt. Ja. Så det har været en tilvænning også, det og i tillegg i gymmen mye, mye styrketrening. Så det har været veldig annerledes, og noe man må tilpasse sig. Ja. Så det også kjenner jeg at går bedre og bedre, men det var et lite sjokk når jeg kom hit med det. Ja, okay. Det var det. Så, men jeg har fått jobbet godt, så det har gått fint. Ja. Og hvad, har din krop reageret på det, at det har været en mere intens og mere krævende træning? Eller hvad? Ja, jeg har blandt andet gået op 5-6 kilo, så okay. jeg har jobbet godt i gymmen og på feltet. Så kroppen har været lidt sliten nogle gange, ja. Men samtidig så har det også fått mye ut av det, så det begynner å kjennes veldig bra ut. Ok, så det har ikke vært noen små skavanger med skader og sånt? Ja, jeg har hatt noen små ting, men ikke noe som har holdt meg ute. Jeg har vel trent stort sett hver gang. Ikke noe særligt? Nei, ok. Det er ordentligt, Simon. I de kampe, du har fået indtil videre, der har du også sådan været, skal vi sige, kastet lidt rundt på de offensive pladser, altså både højre og venstre side, og også lige bagved en enlig angriber. Mm. Hvor føler du, at dine kompetencer bedst kommer til udtryk på banen? Jeg vil jo si at jeg er allsidig, at jeg kan spille alle de rollene og kan tilføye noe i alle rollene, men jeg har spilt mest ute til venstre eller bak spissen, så jeg kan godt like begge deler. Og, ja, det er ikke så stor forskjell, føler jeg egentlig, fra de forskjellige rollene. Jeg prøver å tilføye mitt eget spill, uansett hvilken rolle jeg har, så jeg kan godt like egentlig alle tre rollene, sånn sett. Ja, ok. Så sådan en fri rolle bagved en eller to angriber, det bekommer dig godt? Ja, virkelig. Ja, okay. Dine ambitioner sådan med at skifte her til Randers FC, altså, hvad havde du gjort der tanker, da du tog fra Norge til Danmark? Jeg havde først og fremmest veldig lyst til at spille i utlandet, og jeg vraket et par av de største klubbene i Norge for å komme hit og spille. Så, det var min første tanke, at jeg hadde lyst til å ut og prøve meg i utlandet, og prøve en ny liga og prøve noe nytt. Så, det var først og fremst derfor jeg kom hit, og så samtidig så har jeg gjerne lyst til å spille i Europa, og selvfølgelig være med og kanskje kunne vinne noe etterhvert. Ja. Og jeg føler vi er på en vei til å bli en klubb som kan være med og kjempe om både Europa og medaljer hvert eneste år, så jeg har vært virkelig positiv til klubben så langt. Så hadde det en betydning for dig, at Randers FC lige kom fra den her sæson, hvor man havde vundet pokalen og så var ude og spille europæiske kampe? Ja, helt klart. Det gjør at man ser, at det er mulig, og at jeg har gjort det veldig, veldig godt, da, spesielt de to siste sæsonene med top 6. Så, det gjorde at det ble, at jeg var veldig interessert og gjorde det veldig aktuelt for min del. Så det er jo kanskje hovedgrunnen også til at man faktisk velger å ta det steget. Ja. Og det er noget med, at du havde rådført dig lidt med Ståle, Solbakken. Hvad har han givet af besøg på hans syn på Randers FC? Hvad har det været? Nej, altså han kender jo dansk fodbold veldig godt, så, og jeg kender han godt, så jeg ringte han og spurgte, hvad han tænkte om det, når Randers la inn det første budet, og han mente, at det var en perfekt match både for mig som fodboldspiller og på mitt stadie i karrieren, og han talte veldig, veldig varmt om Randers, og om folkene i klubben, og at klubben ble drevet veldig godt. Så han hadde egentlig bare positive ting å si om Randers, så det var jo også litt av grunnen til at jeg valgte å bli såpass gira på det også. Så det er alltid en veldig god referanse å ha fra Ståle. Så det er jo nemmere å lese overtale Søren, når Ståle han har sagt ok. Absolutt. Ja, okay. Fint. Din ambition er sådan på sigt, fordi selvfølgelig er Randers FC en fin klub og også en topklub i Danmark, som det ser ud lige nu. Men har du andre sådan, er der en bestemt liga du sigter efter?
det er jo klart, man har jo alltid drømmer, man har jo drømmer om å spille i Premier League, ja, eller Bundesliga, eller hva det skal være, så man har jo selvfølgelig drømmer om det, ja. Så vet man at veien dit er lang, og det er flere steg man må ta, men det er jo guttedrømmen selvfølgelig å spille Premier League, ja. Så får man se om det er mulig, om det er realistisk, men det er en del flere steg som må tas, og ja, jeg så det her som et veldig godt steg på veien til, ja, å få ut mitt aller beste potensiale. Ja, og det er jo tit det her med, at man tager nogle skridt ad gangen. Mm, hvad er det for nogle skridt, du vil lægge på her i Randers? Nej, jeg vil jo utvikle både egentlig alt, hele pakken, ja, det fysiske, tekniske, det taktiske. Så, og det føler jeg at jeg gjør, at jeg kom til et nivå, en liga der jeg må strekke meg litt, både på trening hver dag og i kampene, så jeg føler at det vil være med på å gjøre at jeg tar steg. Ja. Så ja, det er vel det som man tenker at man kan ta steg på. Ja, altså det her med at du har skiftet fra Norge til Danmark, der er jo ikke en kæmpe stor kulturel forskel, men det er alligevel at flytte hjemmefra. Har det også haft en betydning for dig, at det var at komme uden for Norges grænser? Jeg trodde kanskje det var enda nemmere. Jeg trodde ikke det var så mye som skulle fikses og så videre, men det var visst ikke bare å flytte over grensa, så det har vært litt som skulle fikses sånn, men klubben har hjulpet veldig godt og lagt til rette, så det har gått egentlig veldig fint. Ok, super. Det er godt. Vi optager i dag lørdag. I morgen, søndag, venter der en virkelig, virkelig spændende kamp på udebane mod Viborg FF, som jo også er et stærkt hold, og som kan sådan niveaumæssigt og størrelsesmæssigt, er der mange ting, der kan sammenlignes mellem Randers og Viborg. Hvad forventer du dig af den kamp der i morgen? Jeg tror det bliver en tøff kamp, en veldig, veldig vigtig kamp for både for de og os, og det kan være lidt sådan vendepunkt i forhold til den medaljekampen. Hvis vi taper der, så vil det være 6 poeng, selvfølgelig fortsatt muligt, men det vil nok blive en nøkkelkamp i forhold til om man skal være med og kæmpe om medaljer. Ja. Så jeg tror det bliver en tøff kamp, og det er et godt hold, men det er vi også. Vi har jo været det bedste holdet til nå i top 6, så vi har alle muligheder til at slå de der, så det er det vi håber at vi kan gøre. Er der sådan nogen, uden at røbe alt for meget af det taktiske oplæg, er der sådan nogle specifikke ting, I har fået at vide af Rasmus og det øvrige trænerteam, at det er der, man skal slå til på mod Viborg FF? Det handler lidt om at være os selv og fortsætte med det vi gjorde godt mod Brøndby. Det er ikke så ulike. Viborg er ikke så ulike i Brøndby i spillestil. Både formation og hvordan de presser og spiller sig ud. Så det handler om at klare at genskabe mye af det vi klarte der. Ja. Og hvis vi gør det, så er det gode muligheder for at tage det. Og så bliver nok dødballkampen en ganske vigtig greie, tror jeg. Så de er ganske gode på dødball også. Vi må både stå imod dig, og så skal vi gerne score et selv. Ja, ja. Og sådan set, nu er der jo stadigvæk 6 kampe tilbage i medaljespillet her. 5 kampe efter i morgen. Ja. Tænker du, at der er en... Altså, dufter I medaljer nede i omklædningsrummet? Eller hvordan ser det ud? Ja, det er klart, vi gør det. Ja. Vi er 3 point bak, og vi skal møte Viborg 2 ganger. Vi skal møte AGF en gang, ja. Så... det er klart vi har vist det nå i de 4 første kampene at vi kan slå alle, ja. Og vi har vært riktig gode, det har ikke vært noe flaks, vi har vært klart bedre enn egentlig både Brøndby og FCK, så det er klart vi tenker jo litt på det, samtidig så handler det om å gjenskape de prestasjonene vi har hatt, så fokuset ligger først og fremst på å gjøre gode prestasjoner, og hvis vi gjør gode prestasjoner så kan vi vinne kamper, og da er man plutselig på medalje. Ja, ok, perfekt. Vi råber alt hvad vi kan og krysser fingre. Også med det videre forløb. Høj på med det. Ja. Det var alt for Hattrick Gegenposten her gang. Jeg håber, I ser med igen næste gang, vi går i luften. Hej!